gehen, verdammt! Scheiße! Eine Ihrer Soldaten! Wann ist kalt, Tesco? Kan du vekka du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Ikke la den slippe unna. In dem Laster!
weiter!